det som jeg vil gjøre nå, først presentere, eller snakke litt generelt om hva betyr det egentlig å bevise noe i matematikk. Og jeg har også et eksempel på hvordan matematikk kanskje kan hjelpe å forstå det av hva som står i Bibelen. Også i den andre delen skal vi se spesielt på det beviset som jeg synes er lettest å forstå og best. Og jeg vil, men da må jeg også opparbeide oss litt i de matematiske fundamentene som vi trengs for å forstå det beviset. Spørsmålet er jo, hvordan vet vi at noe er sant? Det er bare det andre om å bevise noe. Bare, vi må prøve det. Ja, akkurat. At vi har en troverdig kilde. Så det første, det er faktisk det andre som kommer, men det første er våre egne erfaringer. Det er det mest direkte. At vi vanligvis stoler på det som vi har erfart selv. Og vi har sett og hørt, og også kjent, og med alle sansene egentlig erfart med hele oss. Men det finnes to problemer med det. Og det ene er jo at det har jo skjedd ting før vi var her på jorda. Og det skjer ting andre steder enn der vi er. Så hvordan vet vi at det er sant, som har skjedd i før tida, og som nå skjer i Afrika, eller Amerika, eller Australia. For det er jo det med, ja, da trenger vi noen som vitner om det, som forteller oss om det. For det er jo en, det har jo en stor betydning, både i samfunnet, for hver gang vi ser på nyhetene på TV, for eksempel, så da hører vi om ting som skjer i andre verdensdeler, og det er mulig fordi det er folk som vitner om det, som forteller om det, som skjer det. Og det er jo det store spørsmålet, er det kilder som vi kan stole på, forteller de sannheten. Og det andre er jo at også den Bibelen, så det som har skjedd i før tida, det vet vi jo, fordi det er folk som vitner om det. Det er mange folk som har opplevd mye med Gud og forteller om det, og derfor vet vi hva som har skjedd over Gud, og de store gjerninger som Gud gjør, fordi vi har vitnet på det. Og det store spørsmålet er hvor pålitelig og verdige disse skyldene er. Kan vi stole på dem? Og det vil jeg ikke gå som dypt inn i, for da hadde dere kanskje hatt en undervisning om hvordan kan man vurdere skylda. Men så er det et annet problem med våre egne erfaringer. Og da har jeg to eksempler på å illustrere det. Hva ser dere på det bildet her? Men en frosk. Ja. Så jeg har et annet eksempel. Hvis jeg ser på disse rutene A og B, hva vil dere si om fargen? Grå-gri. Ja. Så det er jo ganske tydelig egentlig at det er forskjellige farger. Men hvis man ser objektivt på det, hvis man vil måle det, og jeg kan vise det med at jeg bare direkte ser, slår den sammen, egentlig er det akkurat samme farge. Det er samme grå. Men likevel forteller hjernen oss at det er forskjellige farger. Så vi kan egentlig ikke stole på det som forteller hjernen oss, men det er jo ikke en feil som hjernen gjør. Det har jo mening at hjernen forteller oss at det er forskjellige farger. Hvorfor da? Skjønner dere hvorfor vi ser ulike farger da?
Vi oppfatter det som at det er en skygge der. Ja. Vi tolker det jo som tredimensjonalt objekt. Hvis det er et slags sjakkbrett her, og det står en sivisjon der, så kaster en skygge her. Og hvis det hadde virkelig vært et tredimensjonalt sjakkbrett, så hadde den ruten jo vært hvit. Den ser bare mørkere ut på grunn av skyggen. Og skyggen gjør faktisk at den er like mørk som den, men hjernen vet at den i virkeligheten, hvis det hadde vært et virkelig tredimensjonalt objekt, hadde vært hvit. Og derfor ser vi det som hvit, selv om det ekte er godt og samme kondomene som det er. Så hjernen er egentlig ganske genialt. Vi er i stand til å gjøre det. Men det gjør at siden det egentlig ikke er et tredimensjonalt objekt, men bare et todimensjonalt bilde av det, så kan vi jo se at ja, det klarer hjernen ikke å forstå og tolke det riktig. Og det er en situasjon som i naturen ikke ville oppstå. Og hjernen er jo laget at vi tolker den tredimensionale verden kristig, og ikke den todimensionale verden som er litt kunstig laget av mennesker. Det er et perfekt eksempel på forskjellen på subjektiv og objektiv sannhet. Ja. Det er et perfekt eksempel på subjektiv og objektiv. Ja, det er klart. Så, å svare på det, så hva gjør vi nå? Når vi vet at vi kan ikke alltid stole på våre sanser. Det er faktisk naturvitenskap. Og der snakker jeg om den klassiske eksperimentelle naturvitenskapen. Så da har mennesker laget instrumenter som måler på en objektiv måte hva som er sagt. Så vi kan faktisk måle grå tonen til disse rytene, og da vil instrumentet vise at det er akkurat samme tonen. Uavhengig av det hva våre sanser forteller oss, eller tolkningen som hjernen gjør forteller oss. Og det er ganske viktig for å kunne vurdere vår erfaring er for at et problem som også var her er jo, hva gjør vi når alle disse tre ulike kilder ikke forteller det samme? Så hva stoler vi mer på? Stoler vi mer på våre egne erfaringer? Stoler vi mer på vitner? Stoler vi mer på det som naturvitenskapen sier? Men det kommer jo veldig an på konteksten og situasjonen og hva det handler om. For eksempel, det finnes jo noen som mener at naturvitenskap viser at det ikke finnes Gud. Men det kan vi faktisk ikke si. For jeg synes det var ganske interessant at jeg har lært, så jeg har studert fysikk, egentlig, så jeg er fysiker i byen. Så jeg er naturvitenskapsmann, at jeg da har lært at i naturvitenskapen finnes ikke uendelighet. For det finnes jo i naturvitenskapen bare det som vi kan måle objektivt. Og vi kan aldri måle noe som er uendelig, for hver måleinstrument er jo begrenset. Og med et begrenset instrument kan man ikke måle noe som er uendelig. Likevel tror de fleste fysikere i universet, for eksempel, er uendelig stort. Men naturvitenskapen sier, nei, det kan egentlig ikke være det. Så det finnes sannheter som går utover det som naturvitenskap jobber med. Så det er per definisjon at naturvitenskapelig sannhet er begrenset på det som kan måles, og Gud kan ikke måles. Derfor finnes ikke Gud i naturvitenskap, men det betyr jo ikke at han ikke finnes i det hele tatt. For det er jo en begrensning som naturvitenskapen har valgt å ta og fokusere bare på det som er målbart. Og det samme er det med repeterbart. Så når man gjør et eksperiment, må det være laget slik at man kan gjøre det om og om igjen, og det må få samme resultat om og om igjen. Og da vil det støtte den teorien som forklarer det. Så
en hendelse som bare skjer en gang. Den er per definisjon ikke mulig å forklare med naturvitenskapen, for den utelukker den fra begynnelsen av. Hvis den ikke er repeterbart, så tilhører den ikke naturvitenskapen. Så å si oppstandelsen er ikke mulig, det er ikke et naturvitenskapelig spørsmål, for den har jo bare skjedd en gang, så den er jo ikke repeterbar, og derfor kan naturvitenskapen ikke få tak i den. Men det betyr jo ikke at den ikke kan ha skjedd. Ja, så det er jo en begrensning som naturvitenskapen har laget selv for å kunne være objektiv. Og så er det store spørsmålet her om matematikk. Hvilken rolle spiller matematikk i den sammenhengen? Og når jeg snakker om matematikk, kunne jeg like godt ha sagt logikk. Det er litt sånn spørsmål. Er logikk en gren av matematikk, eller er matematikk en del av logikk? Men man kan faktisk se at det er ikke det samme. Det finnes ikke noe matematikk uten logikk. Og en oppgave som matematikken har er jo å forklare hvordan logikk fungerer. Og det spiller en rolle, det spiller en stor rolle i naturvitenskapen. Matematikk. Har dere hørt om Higgs-partikler? Unnskyld, kunne du repetere det? Higgs-partikler. Har dere hørt om det? Higgs-partikler? Ja. Noen kaller det for Gudspartikler. Men det er egentlig bare en feil oversettelse. Så på engelsk heter det egentlig Oh my god particles, fordi det var så overraskende da de ble oppdaget. Ja, så det har ikke noe med Gud å gjøre, med det ble. Og hvordan vi kom på at vi tror på at det finnes Higgs-partikler, for det er ingen som har målt det. Det er ikke mulig å måle det. Ja, men likevel er det en del av naturvitenskap, modern naturvitenskap, men tror og vet. Ja, de vil jo si ved at den finnes. Det var først en matematiker, Peter Higgs, som har laget en teori om at hvis det ville finnes den partikler, så ville gjøre det den matematiske modellen mye enklere. Men så var det ikke så mange som har trodd på det, for det fanns jo ikke noe evidens for at det finnes det. Det fanns ikke noen målinger. Til for noen år siden, da har vi faktisk på CERN, det er sånn partikelakselerator i Schweiz, der de krasjer sammen, fotoner med veldig høy fart, krasjer sammen, og når de krasjer sammen, skjer det mye rart. Så de spretter jo opp i mange ulike partikler, og så kan man måle hvilke partikler kommer ut av det krasjet. Og så har de målt, det er egentlig gammastraling som de har målt, så lys med veldig stor energi har de målt, og da er det at man forventer det er sånn, det som kalles her background. Men så ser de at det finnes her sånn liten avvik fra det som man forventer. Og hvis man forstørrer det litt, så hvis man trekker fra det background, slik at det blir som rettslinje, og forstørrer skalaen litt, så ser man at det er avviket som har blitt målt. Men det var faktisk ikke det Higgs-partiklet selv som man har målt, men det var at den er veldig ustabil, så den henfaller veldig fort og omgjøres til gammastråling. Men gammastråling med akkurat denne energien. Så det som man har målt er egentlig bare gammastråling med en viss energi, og så er det matematikken som forklarer at ja, den kan egentlig. Nei, det er egentlig feil å si, den kan bare komme fra Higgs-partiklen, men det er en teori som forteller oss at
den kan komme fra X-Marilla. Og derfor stoler vi på det. Indikasjon. Ja. Så det, det er mye av det som man gjør i, naturvitenskapen, så det er ikke bare målinger, men det er også at de tolker målinger, lager en matematisk teori ut av det, så brukes den teorien for å få utse andre ting, og så gjør man eksperimenter for å sjekke om det som teorien får utse skjer. Og hvis det skjer, så vil det jo støtte teorien, og da stoler man mer på den teorien. Men man kan alltid være sikkert, det er ikke bevis at teorien er riktig. Det er bare at man, jo mer data støtter den teorien, så mer stoler man på teorien. Hvordan fungerer logik? Det er jo at vi har noen påstander som vi er usikre om, man sier sånn eller ikke. Så det er en påstand som vi er usikre om, den er sann. Og så har vi noen ting som vi vet som er sann. Utsagn som vi kan, som vi tar utgangspunkt i. Og vi må alltid ta utgangspunkt i noe. I sanne utsang. Så det fungerer faktisk ikke å bevise noe av løse rykte. Vi må altså ta utgangspunkt i noe som vi allerede vet. Og det vil jo i naturvitenskapen våre de målinger som vi har for eksempel. Og så finnes det noen regler i logikken som hjelper oss å resonere seg framfor et sanne utsang til et annet sanne utsang. Så hvis man følger disse logiske reglene på, ja, veldig nøyaktig, så kan man være sikker at hvis det er sant, så må det også være sant. Og så fortsetter man så lenge til man kommer til den påstanden, og da vet man at ja, det må også være sant. Men alltid under den forutsetning at startutsang var sant. Og jeg vil ha et eksempel på at, at Paulus bruker det faktisk ganske ofte. Og det er noe, og det er mange steder i Bibelen, synes jeg, som bruker faktisk logisk resonemang. Og det er jo fordi, hvorfor? Ja, hvorfor trenger vi også logikk i Bibelen? Hvorfor er det ikke nok med vitne? Og det blir tydelig når vi ser på hva det handler om. Så det er jo 1. Korinther brev, kapittel 15, vers 12. Så det kan dere, hvis dere har bygget opp med. For der står det, men når det blir forsynt om Kristus, at han er oppstått fra de døde, hvordan kan da noen land dere si at det ikke er noen oppstandelse fra de døde? Så det handler om oppstandelsen fra de døde. Og det handler jo generelt om det. Og det store spørsmålet som angår oss er jo, finnes det oppstandelse for oss? Så vil vi oppstå fra de døde? En gang i fremtiden. Og det er jo problemet, for vi har jo ikke noe vittner fra fremtiden. Ja, så det fungerer veldig godt med vittner fra førtiden. Ja, for da har de jo levd og skrevet ned, og det kan vi fortsatt i dag lese. Så vi vet veldig mye om fremtiden, om førtiden fra vittner. Og som sagt, vi vet jo også om noen andre verdensdeler i nåtid fra vittner. Men vittner kan jo ikke vittne om fremtid. De vittner i fremtiden har jo vittner ikke levd. Så hvordan vet vi noe om fremtiden? Og da gjelder faktisk logisk resonemang med. Og det som jeg vil vise dere nå er hvordan jeg som matematiker vil oversette
det avsnittet, det som Paulus gjør her, til en matematisk formalisme. Jeg forutsetter ikke at dere skjønner alt av disse symbolene som jeg vil bruke, og jeg vil heller ikke bruke det videre i undervisning, bare som eksempel, at det er mulig å oversette det, for det viser, synes jeg, at Paulus veldig nøyaktig følger disse reglene til klassisk logikk, og det viser, synes jeg, at han var trent i klassisk logikk. Han kunne jo snakke gresk, og det var de greske filosofene som har utgitt disse reglene. Så han var trent i det, og han følger det veldig nøyaktig for å være sikker på at det er riktig, det som han gjør. Så det handler om to utsagn. Det ene utsagn er jo Kristus er oppreist, og det andre utsagn er det finnes oppstandelse. Og det finnes oppstandelse, det er den påstanden som vi vil bevise. Og det som han der gjør, er at han tar utgangspunkt i det motsatte. Det er utgangspunkt i at det ikke finnes oppstandelse. Han antar at det ikke finnes oppstandelse. Det skriver han her for eksempel i vers 13. Dersom det ikke er noen oppstandelse fra de døde. Ja, så han tar utgangspunkt i at det ikke er noen oppstandelse, og undersøker hva er konsekvent, hva vil være konsekvens. Og det er en klassisk bevismetode som kalles for reductio ad absurdum, som man begynner med det motsatte av det som man vil vise, og resonere seg frem til en motsigelse, som da viser at det må være antaget som må være feil. Så av det at det ikke finnes oppstandelse, følger at Kristus ikke har blitt oppreist. Det er jo det verstetten her. Det er som det ikke er noen oppstandelse fra de døde, det er heller ikke Kristus oppstandelse. Hvorfor følger det av det? Det er jo sånn egentlig klassisk deduksjon fra det generelle til det spesielle. Hvis det ikke finnes oppstandelse, det betyr jo ingen, ikke noen har blitt oppstått. Det er det generelle utsagen. Og hvis det gjelder for alle at ingen har blitt oppstått, så gjelder det også for hver enkelt at hverken den ene eller den andre eller den tredje har oppstått. Og da er det heller ikke Kristus. Ja, så hvis det gjelder for alle, så må det også gjelde for den ene spesielle, nemlig Kristus. Men nå vet vi at det er feil, at Kristus ikke er oppstått. For vi vet at det er et sant utsagn, at Kristus er oppstått. Hvordan vet vi det? Og det skriver Paulus faktisk. Da blir vi stående som falske og vittne om Gud. Så vi har vittne på at Kristus er oppstått. Og derfor vet vi det. Vi har vittne, og vi stoler på disse vittne som vittne om at Kristus er oppstått. Og derfor tror vi at det er sant. Så hvis det er sant, så nå bruker han noe som kalles for modus tollens, eller kontrapositiv implikasjon for utsagen at det finnes ikke noe oppstandelse, derfor er det heller ikke Kristus som har oppstått. Den er ekvivalent med hvis Kristus har oppstått, så finnes det oppstandelse. Så da vet vi at det stemmer. Hvis Kristus har oppstått, så finnes det oppstandelse. Og så er det noe som man kaller for modus ponens, som sier at
hvis Kristus har oppstått, og at Kristus har oppstått følger at det finnes oppstandelse, så finnes det oppstandelse. Og det har vi beviset det. Og jeg vet ikke om dere syntes det var vanskelig tekst. Noen synes jo det. Dere synes kanskje det er enda vanskeligere å skrive på den måten. Men det er jo kanskje litt spesielle med matematikker, at jeg synes faktisk at det er litt mye mer oversiktlig å skrive det ut med formler enn sånne lange, kompliserte tekster. Men de er jo alle forskjellige, så det er bare at det ikke er alle riktig. Og jeg vil ikke bruke den formalismen lenger, for det som jeg vil gjøre er jo å bruke mengdelære. Og den synes jeg er mye lettere. Så jeg vil, etter jeg har forklart litt hvordan mengdelære fungerer, viser at det beviset blir veldig lett når man bruker mengdelære. Så en mengde er en samling av objekter. Det er litt et problem med ordet mengde. Og det er jo historiske grunner. Det var Georg Cantor, en tysk matematiker, som har oppfinnet det. Og han bruker det ordet mengde. For når vi tenker mengde, tenker vi kanskje på at det må være mange. Men det er det ikke i matematikken. Så en mengde er bare en samling av objekter. Objekter som er forskjellige, som man kan skille fra hverandre. Og poenget er at disse objektene anses som et helhet. Så vi kan også snakke om helheten, uten at vi må snakke om hver enkelt objekt. På engelsk heter det faktisk set, og det bruker vi også på norsk. Uansett, men ikke i sammenheng med matematikk. For en set er jo en samling av objekter som hører sammen på en eller annen måte. Så dere må heller tenke set enn mengde når jeg snakker om mengde. Så en bakesett for eksempel, alt som du trenger for å bake, samles sammen, hører sammen, og så kan vi snakke om det som helhet, som faktisk et nytt objekt, som ikke er et enkelt ting, men en samling av mange objekter. Jeg må forklare litt hvordan mengdelære fungerer, for at dere kan forstå hva vi sier. Og jeg liker veldig å bruke disse bilder av barna som Marion Linsnes har laget, som har også vært elev på bibelskolen for mange år siden. Så det er en mengde av vann. Ja, og det hva vi gjør for å vise, det at det er en mengde i en rundning rundt det. Ja, så nå hører disse barnene sammen, de er alle i en mengde. Og så kan vi se på delmengder. Så jeg kan for eksempel spørre om hvilke av disse barn er jenter. Ja. For det er jo da Elise, Charlotte og Beate. Det er jenter. Det er en delmengde. Ja. Så det er ikke alle, men det er bare noen av dem. Kan jeg få en annen delmengde? For eksempel de som har blå øyne. Jeg vet ikke om dere kan se det. Se fra den andre kvartagen, og hun også. Så det er Fredrik, Elise og Charlotte som har blå øye. Det er en annen delmengde. Ja. Og så kan jeg spørre, hvem er det som har grønn hår? Ja, og det høres kanskje litt rart ut, men det er slik at det finnes noe som en tom mengde, et sett som ikke inneholder noe. Og derfor er det helt feil å tenke at mengder må være mange. Ja, så det finnes faktisk mengder som ikke har noe elementer i det hele tatt. Og det
tegner vi gjerne med sånn rydning som med strek gjennom, som viser at ja, det er gjennomstrekt, det er ikke noe. Ja. Men det er en mengde likevel. Ja. Så det er en mengde, men den er tom. Og det er en del mengde til denne mengden. Det er faktisk en del mengde til hvilken som helst mengde, den tomme mengden. For til hvilken som helst mengde kan vi finne en del av ting som ikke tilhører det. Ja. Og det er et veldig viktig poeng. Så den tomme mengden er del mengde i hvilken som helst mengde. I alle mengder. Alle mengder har den tomme mengden som del. Og det neste er, hvem er det som har svarte sko? Ja, det er alle. Så det er også tillatt at en del mengde omfatter alle. Man kan da kanskje skille mellom ekte delmengde, der er det ikke alle, men generelt snakker vi om delmengde også når det er alle. Det vil også spille en rolle i det. Og en ting til, det er ikke helt så viktig, men jeg vil nevne det, er det med felles mengde. Når vi har to mengder, for eksempel her, jenter, og de med blå øyne, så har vi her en felles mengde. Det er den som har begge egenskaper, som er både jenter og har blå øyne. Og det siste begrepet som jeg vil bruke, det er komplementærmengde. Så hvis vi har en mengde, så er komplementærmengden alle som ikke er med i den mengden. Ja, som alle andre. Så i det tilfellet vil det jo bare være gutter. Altså, de som ikke er jenter, det er gutter. Men det finnes jo i mange andre sammenhenger. Så til hver mengde kan vi finne en komplementærmengde som er alle som er ikke er med i mengden. Og vi bruker mengder for å definere egenskaper. Så hver egenskap som vi kan bare tenke oss, kan vi egentlig fremstille som mengder. For eksempel egenskapen rød. Der var rød, det er jo en farge. Og det finnes selvfølgelig ting som er ikke bare rød. Men den stolen, for eksempel, det er den er rød. Ja, og det betyr, eller det kan vi tolke slik at den tilhører den mengden av alle røde ting. Så jeg kan definere, hva betyr det å være rød? Ja, det betyr å tilhøre den mengden av alle røde ting. Så kan man jo, hvis man har for eksempel ting som har flere farger, så er det også en mengde av, for eksempel her. Den koppen vil jo kanskje ikke tilhøre den mengden av røde ting, selv om den er rød, men den vil tilhøre mengden av ting som er rød og svart. Ja. Så hver egenskap kan man definere som mengden. Det spiller en rolle, og så er det siste som spiller en rolle er at mengder trenger ikke bare å inneholde enkelt objekter. Da kaller vi det ikke lenger mengder, men klasser, men det spiller ingen rolle, det er ikke det samme. Så for eksempel, tale 2, hvordan, eller generelt, hvordan vi definerer tall i matematikken. For det finnes jo ikke noe enkel objekt som er 2. Ja. Så det finnes ikke objekter som er 1, og det gjelder egentlig alle enkel objekter at de er 1. Men det finnes ikke noe ting som er 2. Det må være jo 2 for å være 2. Så det må jo være allerede en samling av ting for å være 2. Det som vil jeg ha også med å gjøre lage, er noen eksempler på mengder av 2 ting. Her kan man litt lure på, er det egentlig 2 eller 4 hvis man teller banan for seg selv. Men hvis man ser det som bunnbanan, så er det. Ja.
Og så kan vi lage faktisk en mengde, altså alle mengder med to objekter. Og det det som vi kaller alle to i matematikk. En samling av alle mengder med to objekter. Og hver av disse mengdene representerer tallet 2. Ja. Og så nå kan vi gå over til beviset. Og det noe som vi kaller i matematikken en eksistensbevis. Og det brukes ikke bare i den sammenhengen som jeg bruker det, men det ganske vanlig i matematikken at man skal bevise at det finnes noe. Og det handler jo vanligvis om matematiske objekter. Hvis likning har en løsning, for eksempel, det vil være et eksistensbevis. Og det som vi da beviser er at den mengden som definerer det objektet som vi leter etter, at den ikke er tom. At den faktisk har minst et element. Det er det som vi vil vise. Og det finnes to typer eksistensbevis. Det første er det klassiske, den er konstruktiv, og det betyr at jeg finner faktisk et element som er inne i den mengden. Og hvis jeg finner et element som er inne i den, kan vise eller forklare hvordan jeg kan finne det, så har jeg jo bevist at den mengden er ikke er tom. Og det er faktisk det som Paulus gjør med den med det å finne oppstandelse. Så derfor å bevise at det finnes oppstandelse betyr faktisk at jeg må vise at mengden av alle som er eller vil bli oppreist, at den er ikke tom. Og det vet vi at den er ikke tom, for vi har jo funnet et element i den mengden Kristus nærmere. Vi vet at han er oppreist. Så derfor vet vi at den mengden er ikke tom, og da vet vi at det finnes oppstandelse. Det beviser forresten ikke at også vi vil oppstå. Og det er Paulus bevisst over, og derfor slutter han ikke med den argumentasjonen når han har bevist at det finnes oppstandelse. For han fortsetter jo i vers 22. For liksom alle dør i Adam, slik skal også alle bli gjort levende i Kristus. Så han bruker et argument til for å vise at ja, det gjelder ikke bare Kristus, det gjelder også oss, fordi det finnes en analogi mellom Adam og Kristus. Den ene menneske, Adam, var årsaken for at alle må dø, og så er det ene menneske Kristus årsaken for alle kan bli levende. Men den typen bevis som jeg vil bruke, den er faktisk den andre typen som ikke er konstruktiv. Og det er viktig i den sammenhengen, for jeg kan jo ikke konstruere ut som matematisk objekt, for det er mulig. Så jeg må jo gjøre det så åpen som mulig, uten å begrense ut på noen vis. Og den typen eksistensbevis finnes ikke så lenge. Det var David Hilbert, veldig stor matematiker, på 1800-tallet, som har i 1890 for første gang brukt den typen bevis for å bevise at det finnes noen spesielle matematiske objekter. Men da var alle matematikeren litt skeptisk. Det er til og med at en av hans kollegaer har sagt at det er ikke matematikk, det er teologi. Og det viser jo litt om matematikk og teologi, det har faktisk litt å gjøre med hverandre. Men i dag, eller litt etter det, ble ekte matematikere overbevist på at det er lov å bevise at det finnes noe uten å finne det som finnes. Bare å bevise at ja, det finnes det mye. Så i dag tror jeg egentlig alle at det er en lovmessig
måte å bevise eksistensgrunnlaget. Jeg tar et utgangspunkt i en mengde av det som Gud. Og det som jeg vil bevise at den ikke tom. At jeg kan lage den mengden, det beviser jeg nå ikke noe. For den kan jo være tom, den kan ha et element, eller den kan ha flere elementer. Ja. Det er helt abstrakt at jeg snakker om det. Jeg kan anse det som mengde, for meg som en mengde. Men jeg må jo si noe om denne mengden for å kunne få tak i det med matematikk. Og da er det at jeg definerer en egenskap. Eller det er egentlig en egenskap til egenskaper. Så jeg sier at hver egenskap som finnes, kan jeg bedømme om den er guddommelig. Eller ikke. Og den er guddommelig hvis alt som kalles Gud har denne egenskapen. Ja, guddommelige egenskaper er de egenskapene som Gud har. Det ser fortsatt ikke at det finnes noe som er Gud. Men jeg tror vi kan bli enige om at det finnes guddommelige egenskaper, ikke sant? For det snakker jo Bibelen om. For eksempel i Åpenbaring har jeg funnet der, de synger Moses gudskjennende sang og lammets sang og sier store og underfulle i dine gjerninger, Herre Gud, den allmektige, rettferdige og sanne er dine veier, du hellige konge. Så det å være allmektig er jo en guddommelig egenskap. Hvordan kan man være Gud uten å være allmektig? Ja, det å være rettferdig er en guddommelig egenskap. Hvordan kan man være Gud uten å være rettferdig? Det å være gjøre store og underfulle gjerninger. Det å være heldig. Ja, så det er jo sant. For du alene er heldig, og det å være heldig er en guddommelig egenskap. For jeg tror det er alle enige i at det finnes guddommelige egenskaper. Egenskaper som Gud må ha for å være Gud, for at de kan kalle ham på Gud. For en Gud som for eksempel de gamle kreske gudene, de var jo ikke allmektige. Så derfor kjenner de egentlig ikke å kalles for Gud. Men vi trenger ikke å si noe om hvilke konkrete egenskaper vi mener. Det er nok at vi sier at det finnes guddommelige egenskaper. Og det som vi mener når vi sier Gud må ha disse egenskapene, er faktisk at den mengden som inneholder Gud er en delmengde av den mengden som definerer den egenskapen. Det kan være at den delmengden som omfatter hele, at det er egenskaper som bare Gud har, men det kan også være at andre har også disse egenskapene, men ikke alle. Ja, men noen av disse egenskapene. For eksempel, Gud er jo rettferdig, men han rettferdiggjør oss. Så da er vi etter vi er rettferdig ut, er vi også rettferdige. Så det er ikke lenger bare Gud som har denne egenskapen, eller hellig. Så Gud helliggjør oss, så da er vi etter vi er hellig ut, også hellige. Uten at vi er Gud. Men vi er for eksempel ikke allmektige, og vi er heller ikke gjort allmektige. Så det er en egenskap som bare Gud har. Og så sier vi heller ikke om hvor mange det er. Så det kan være den ene, men det kan være flere guddommelige egenskaper. Men de har alle Gud som fellesmengde. Ja, det er det som utgjør dem, at de har alle samme fellesmengde som det er. Og nå lager vi en ny mengde som
inneholder alle disse mengder. Så klassen av alle guddommelige egenskaper. Ja, og det er heller ikke noe for. Det er lov. Og nå har jeg jo sagt vi trenger en sann utsage for å begynne med. Og disse grunnleggende sanne utsagene som matematikken bygges på, som man begynner med, de kalles for aksjon. For det er noe som ikke kan bevises innenfor matematikken, men det er vanligvis noe som er så selvinnlysende at alle aksepterer at det er sant. Så aksjomet som vi bruker, eller må ta utgangspunkt i, er at hvis en egenskap er guddommelig, så er den komplementære egenskapen ikke guddommelig. Så hva betyr det? Så det første er at man må skjønne hva vi mener med komplementær. Og det finnes noen misforståelser om det. For eksempel hvis vi tar egenskapen elskende, så er det komplementære ikke hatfulle, men ikke elskende. Og ikke elskende, det innebærer også å bare ikke bry seg om noe. Ja. Så det komplementære til hellig er ikke uhellig, men ikke hellig. Er det annet? Ja. Og det komplementære til allmektig er ikke maktesløs, men ikke allmektig. Man kan likevel være ganske mektig, men ikke allmektig. Ja. Så det var det egentlig, sier jeg, at Gud kan ikke ha en egenskap og fornektelsen av det. Så vi kan ikke være heldige og ikke heldige, samtidig. Det er egentlig sånn grunnleggende logisk prinsipp, ja, at man ikke kan ha to egenskaper som motsier hverandre. Ja, det ligger egentlig i det. Og derfor tror jeg egentlig at det ikke er noe problem å akseptere den som sann. Med mengde lærer ville vi altså transitivt, så vi har jo her den klassen av alle guddommelige egenskaper. Og så har vi en komplementær mengde av den. Det er alle egenskaper som ikke er guddommelige. Og nå sier vi, så til hver guddommelig egenskap er den komplementære mengden i den komplementære mengden til den klassen som egenskaper som er ikke guddommelige. Så hvis det å være heldig er en guddommelig egenskap, så er det å ikke være heldig ikke en guddommelig egenskap. Og det gjelder vel alle. Så hvis det å være rettferdig er en guddommelig egenskap, så er det å ikke være rettferdig utenfor, det er ikke en guddommelig egenskap. Og det betyr jo at den ikke har Gud som delmengde. Og det gjelder som sagt alle. Så til det er guddommelig egenskap, uansett hvor mange det er, eller hvilke spesielle det er det komplementære egenskapet ikke guddommelig. Det er utenfor. Og nå begynner det. Nå sier vi nemlig at det å være Gud, det er også en guddommelig egenskap, sant? Ja, for man må jo være Gud for å være Gud. Det er ikke helt selvfølgelig.
Ja, for det er sånn selvfølgelighet, som kalles på selvfølgelig av logikken. Det er ikke noe som hviler på det. Og vi har jo sagt, hvis vi går tilbake til definisjonen i guddommelig egenskap, den som har Gud som delmengde, men vi har jo sagt en delmengde kan også være hele mengden. Ja. Så den mengden som er Gud er faktisk med i denne klassen av guddommelig egenskap. Og det betyr jo, ifølge aksiomet, at det å ikke være Gud, ikke er guddommelig egenskap. Og hvis dere har spørsmål til det, så er det en kommende. Men jeg synes det er jo helt logisk, ikke sant? Og det er jo i alle fall helt riktig, ifølge vinkelæren, å komme med logikk. Så man kan jo gjøre det slik som jeg gjør det, sånn litt sånn bare anspyrlig. Men det er folk som har gjort det riktig formell, og det er ikke noe feil i denne argumentasjonen. Så det å ikke være Gud, er ikke en guddommelig egenskap. Ja, det har en litt uvent konsekvens, som er da ikke... Det har vi jo andre faktisk. Så den komplementære mengden til alt som er Gud, det er altså mengden av alt som ikke er Gud, det er ikke en guddommelig egenskap. Nå har vi jo definert guddommelig egenskap som alle egenskaper som har Gud som delmengde. Ja, så den mengden av alt som ikke er Gud, har altså ikke Gud som delmengde. Og det er jo også helt logisk egentlig, ikke sant? Så en mengde har jo ikke sin egen komplementære mengde som delmengde, vanligvis. Men... Nå har vi jo sagt at hver mengde har den tomme mengden som delmengde. Så det betyr at hvis den mengden er tom, så vil det være en delmengde av den mengden av alt som ikke er Gud. Men vi har jo nettopp bevist at den mengden av alt som ikke er Gud har ikke den mengden av alt som er Gud som delmengde. Så da har vi en motsigelse. Og den motsigelsen, den beviser at det må finnes med et element i den mengden av alt som er Gud. Og den viser faktisk, og det var jo det som vi ville bevise, at den mengden er ikke tom. Så det finnes en Gud. Helt logisk. Hvis aksiomet er riktig, så... Så det viser matematikk er logisk at det finnes en Gud. Minst en? Så det vil neste steget være at det finnes bare en. Og hvis vi har tid til det, så kan vi jo se på det også. Men en ting som er ganske lurt å gjøre når man har funnet ut noe som er kanskje litt overraskende, eller for oss er det jo ikke overraskende at det finnes Gud, men for andre folk, kanskje også for matematikere, vil det jo være overraskende at det ikke er til og med så lett å bevise at det finnes Gud. Så, hva? Og det som man kan gjøre er jo, og se på hva er egentlig konsekvensen hvis det ikke finnes Gud. Så litt som det som Paulus har gjort i denne argumentasjonen her. Hva skjer hvis vi tar utgangspunkt i antakelsen at den mengden er tom? Og det er faktisk det som jeg har vist her. Så hvis den er tom, så hvis det er disse guddommelige egenskaper som er definert som de som har Gud som delmengde. Hvis
den mengden G er den tomme mengden, så har jo alle egenskaper den som er mengde. For det var jo poenget med mengdelære, at alle mengder har den tomme mengden som delmengde. Så da er det ikke bare disse egenskapene som er guddommelige. Det finnes også mange flere egenskaper som er guddommelige. Ikke bare mange flere egenskaper, men faktisk alle egenskaper som finnes er guddommelige. Og det er jo en ganske overraskende konsekvens da. Men det er det som... så jeg har jo tatt utgangspunkt i en paper som Odal Hans Bjørdal har skrevet, og den heter All Properties Are Divine, All God Exists. Så det er det som han viser. Han bruker ikke mengdelære, men den formelle logikken er veldig avansert. Jeg skjønner bare halvparten av det som han skriver, men jeg skjønner jo hovedpunktene i argumentasjonen. Så jeg skjønner det så godt at jeg var i stand til å oversette den til mengdelære, som jeg synes er litt lettere å forstå. Men det siste påstanden som han har bevist faktisk, eller viser faktisk, om en helt gyldig formell matematisk logikk, er at enten, så det er det symbolet står på latinsk vel, som det heter eller, så det er enten det, eller det er samtidig. Og det er jo nødvendigvis finnes det en ting som er Gud. Eller alle egenskaper der vi dommer det. Det er den D, enten og store ekstra egenskaper. Altså den omvendte A betyr det gjelder for alle. Ja, og da E betyr det eksisterer. Så enten er alle egenskaper vi dommer det, eller det finnes Gud. Og det er jo spørsmålet litt, hva betyr det egentlig? Det tolker vi det. Og jeg vil gjerne spørre dere, men jeg vet ikke om jeg skal først komme med mine tanker om det, eller om dere vil først si noe om hvordan dere vil tolke det. Bare litt sånn... Hvordan definerer vi egenskaper da? Jeg er jo litt borti det da, altså å være grådig, er det en egenskap? I så fall hvis det er det, så vil jeg påstå at det ikke er så guddommelig akkurat. Altså. Ja, men jeg synes det, ja, og det er jo nettopp poenget, ja. Så hvis det ikke finnes Gud, gjelder det egentlig mening å skille guddommelige egenskaper fra ikke guddommelige egenskaper? Eller vi anser jo Gud gjerne som god og positiv. Men alt det å skille mellom positiv og negativ, mellom god og ond, det gir faktisk ikke noe mening hvis det ikke finnes Gud. For det er jo han som setter standarden. Det er faktisk det som jeg tolker det beviser. Så det beviser faktisk matematisk at hvis det ikke finnes en Gud som setter standarden, så gir det ikke noe mening å skille forskjellige typer av egenskaper. Et argument som jeg kan se for meg kanskje blir brukt mot den overskriften er jo å si at det ikke finnes noen guddommelige egenskaper. Ja. For hvis det ikke finnes en gud, så finnes det heller ikke en guddommelig egenskap. Det er bare fantasi, liksom. Ja. Men det som står her er jo at alle egenskaper er guddommelige. Så det handler ikke om at det finnes noen, men utgangspunktet er jo hvis vi allerede vet at det ikke finnes Gud, så gjør det jo ikke noe mening å definere guddommelige egenskaper.
Så den tar jo utgangspunkt i at det er mulig at det finnes Gud. Hvis det er mulig at det finnes Gud, så, så kan man definere hva som er liksom, det egenskap. Det er også det problemet som, så det mest kjente er bevis for Guds eksistens, er jo fra Leibniz, den store filosofen og matematikeren. Kunne du repetere navnet på det? Leibniz. Ja. Men han måtte faktisk ta ut også utgangspunkt i at det er mulig at det finnes Gud. Så hvis det er mulig at det finnes Gud, så kunne han også bevise at da finnes det Gud. Hvis det er mulig. Men det er det første som man da må akseptere, at det er mulig at det finnes Gud. Og vi har jo god tid, så jeg kan jo kanskje ramse opp hans argument, for det er kanskje litt lettere å forstå. Så han tar utgangspunkt i... Han ser på at det finnes mange muligheter på hvordan verden kunne ha vært. Så han ser på alle mulige verdener, som han setter ved siden av hverandre. Det forveksles kanskje i dag litt med det som dere kanskje har hørt om multivers og mange verdens teori, mekanikken. Forskjellen er at i den mange verdens teorien, eller multivers, da sier man at alle disse mulige verdener eksisterer faktisk, og de lever bare i en av dem. Men for Leibniz er det slik at han anser det bare så mange muligheter, og bare en av disse verdener finnes virkelig, den som er her og nå, som vi lever i. Men argumentet hans er, altså han må jo også definere Gud på et eller annet vis, og han definerer faktisk at det største og mektigste vesen som man bare kan tenke seg. Ja? Og hvis det er mulig at det finnes et største og mektigste vesen, så betyr det at det eksisterer i en av disse mulige verdener. Der eksisterer altså et største og mektigste vesen. Og nå er argumentet, men et vesen som eksisterer ikke bare i en av disse verdene, men i flere av disse verdene, vil jo være større og mektigere. Og det største og mektigste ville jo være den som eksisterer i alle disse mulige verdene. Og hvis den eksisterer i alle disse mulige verdene, så må den jo også eksistere i den faktiske, reelle verden. Og der har vi jo beviset at det finnes vi også i Europa. Har du en karusell? Wow! Ja, spennende. En tanke som jeg også fikk med den påstanden her, at hvis vi ser på skapelsen, at det er faktisk det som Gud gjør når man skaper verden. Han skilte lyset fra mørket. Han skilte vann fra vann, så vann over hevning og unna, og så vann fra land. Ja. Så hele skapelsen handler egentlig om å skille. Så det gjør faktisk at det er noe for at vi kan skille forskjellige ting. Og det er Gud som står bak det. Og hvis vi ikke kunne skille noen ting, så vil det faktisk heller ikke finnes noe, for da vil jo alt være ett. Men det som gjør at det finnes oss, er at jeg faktisk kan skille meg fra resten av verden. Derfor finnes meg. Hvis jeg vil være ett med resten av verden, så er det faktisk det samme om det ikke fantes meg.
Ja. Så Gud kan jo eksistere helt alene, kanskje. Men det spennende er ikke sånn om at han er, til og med han er ikke alene, han er jo tredje. Men man kan jo lure på hvorfor har han ikke skapt dem? Og et argument kan jo være, jeg får å ha noe som ikke er ham. Derfor har noe han, som han kan interagere med, som han kan speile seg i, som, og han har jo skapt oss som hans bilde, ja, som motpart. Ja. Så det ligger jo i det. Hvis det ikke finnes Gud, så er alt et, så, og alt et er faktisk at det er ingenting. Og det er jo det store mysteriet, ja, som heller ikke naturvitenskapen kan forklare med skapelsen. Hvorfor finnes det egentlig noe i stedet for ingenting? Og det er jo faktisk akkurat det, at det skilles det som finnes fra det som ikke finnes. Et stort ulest spørsmål i Siggen er jo for eksempel det. Man kan jo tenke seg, og det er mange som argumenterer det, at egentlig er jo energien i universet null, for vi har jo materie, og vi har antimaterie, og de sammen opphever hverandre. Så da er det faktisk mulig å lage et univers ved å skille materie fra antimaterie. Men det store problemet er jo, vi ser jo hovedsakelig bare materie, hvor er alt det antimaterie? Det har ingen noen forklaringer på hvor det har blitt av av den. Men det handler også om å skille. Så faktisk å skille det som utgjør verden fra det som ikke utgjør. Hva har blitt av av den? Det er ingen som kan forklare det. Og så er det jo en tanke som fikk også i den sammenhengen, at det finnes jo noen som mener at det finnes ondskap i verden, viser at det ikke finnes Gud. Hvordan kan en god Gud tillate at det finnes ondskap? Men det går jo også mot det argumentet. For hvis det ikke har vært ondskap, så ville vi jo ikke skjønne hva som er egentlig god. Hvis ikke noen ville gjøre noe feil, hvordan ville vi vite hva som er riktig å gjøre? Ja? Og da er vi tilbake på det at det er jo en sånn sett av standarden over god. Men han må faktisk tillate gi oss den friheten for å kunne gjøre oss vondt, for å kunne bestemme oss for det gode. For å bestemme oss for hva som han følger ham. Så det er ikke en motsetning, men det er faktisk en forutsetning for at det finnes Gud. Så en god Gud kan faktisk ikke lage en verden der alt er bare god, for da ville vi jo være dykker som marionetter, som ikke har fri vilje. Hvis vi må gjøre det gode, for vi dikterer oss hva vi må gjøre. Men vi har jo friheten, og det er jo nettopp fordi vi vil ha at vi kommer frivillig til ham, og ikke fordi vi er tvunget. For da ville det jo ikke være god. Så det var også ganske interessant for lenge siden at noen ateistiske venner har sagt meg, men jeg vil jo bare ikke i himmelen. Så det er jo det som jeg har valgt, at jeg ikke tror på Gud. Altså for det er jo i den lutherske kirken, i alle fall i Tyskland, er det jo mange som tror at alle blir frelst. At det som gjør seg det gjelder alle, uansett hva man gjør og tror på. Men da ser jeg jo til og med ateister, men jeg vil jo ikke være i himmelen til en Gud som jeg ikke tror på.
Oi, wow. Tusen takk, Oliver. Vi må bryte av den enormt interessante.